Kristina, velkommen til kunstnermøtet. Og takk vi fikk lov til å komme på besøk her i ditt atelier. Helt i Vildmark nesten. Veldig interessant. Jeg leste mye litt om deg, og så foran, også hadde du et research om empati, som egenfølelse, som startet med Theodor Lipp, og som også med Fischer også, som begge to var veldig oppfattet av den relasjonen mellom mennesker, med den empati også, som var en nytt slags idé i den tidspunkt, den alder. Kan du fortelle litt hvordan jeg kan se det i dine virkene, hvordan du leker med det på en måte? Det er veldig viktig du spør, for det synes jeg er veldig gøy i å gjøre. Altså det der at man skal kunne være så fri, at man laver et fotografi som har så mye stemning og så mye psykologi i seg via estetikken da. At det vekker en følelse i betrakteren, og det er empatien. Du har jo empati i forhold til fotografi. Det vanligste er jo journalistisk reportasjer. Men hvis man går på en annen type empati, altså en som virkelig berører, for det handler jo om å sette seg inn og bli berørt av kunsten. Nå har jeg gjort det empatibegrep, altså, da jobber jeg jo mye med lyset og rett og slett estetikken, altså. Men det er jo alltid et tema som jeg liker å utforske i motivet også. Og der er dette prosjektet, har jeg gjort to ting. Som du sier, altså i kunsten så har jeg jobbet med empati, hvor jeg researcher, utforsker begrepet inn rent symboler, inn motivet, hva det symboliserer. Og en slags overgang til, sånn som Theodor Lipp snakket om, at det å sette sine egne følelser, projisere sine egne følelser, og på et objekt, eller et landskap, eller kunst. Ja. Når vi vender den litt, og vi snakker litt om kunstnermøte. Det er jo viktig, altså vi kommer dit litt. Ja. Vi har startet litt nå, fordi det er en serie også du skal vise. Men du måtte jo se på vår samling, og den er jo ganske stort. Ja. Vi trenger ikke snakke om det. Men jeg vil gjerne spørre deg om de kunstner. Det var jo flere kunstner du valgte. Men så kan du fortelle litt selv om de, og hvorfor du valgte de, og hvordan vi skal oppfatte de sammen med din kunstnerskap. Jeg synes det var en veldig flott opplevelse å kunne sitte og bla gjennom den. Det var jo var helt fantastisk, egentlig. Og da, det var jo, jeg hadde jo lyst til å gå i dialog med noen som jeg både kunne oppleve kunsten med empati, og kanskje litt samme følelsen av at verden er større enn det lille i det store, og det store i det små, og så videre. Så da Ola Kristoffer Jensen valgte, både fordi jeg har en lang historikk med å virkelig like hans arbeider fra jeg var ung. Og så er det Sune Jonsson. Han går jo inn i hverdagen, men han har jo fantastiske motiver. Så titlene heter, jeg husker det ikke helt nå, men det er jeg som er ute og henter inn kyren for kvelden. Og så er jo bildet så emosjonelt. Det er jo så ladet. Så det er jo så lett å følge, eller å hente fram sine egne følelser når man ser det. Så disse kunstnere, når jeg fikk lov til å snakke med deg, det var litt, så for meg var det veldig tydelig når jeg sa disse velgene. Det er veldig tydelig, og det finnes masse narrative og masse ting man kan forbinde. Men når du oppfatter ditt eget virke, la oss tenke litt i fremtiden. Så vi fast forward sånn 20-30 år, for jeg har spurt flere kunstnere dette. Hvor er du da? Hvordan tenker du å være? Da jobber jeg nok fortsatt jevnt og trutt. Jeg er nok her på hytta. Reiser en del, håper jeg. Og jobber nok jevnt og trutt. Jeg har alltid likt å jobbe med kunsten ganske sånn steady on. Og skal jo helst gå litt oppover. For ens egen del og i utfordringer man får. Og det skal utvikle seg da. Men det er nok det jeg tror. Men jeg håper jeg får mange bra utfordringer i de neste 20 årene. Så. Jeg har en utfordring i min siste spørsmål til deg. Hvis det ikke skulle være fotografi, og du skulle valge i dag et annet medium for å fortsette med, kamera er vekk, ikke lenger, hva ville det være? Ja, da må jeg gå tilbake i tid, da. Da må jeg gå tilbake til skulpturen, tror jeg. Jeg tenkte du ville si det. Yes. Ja, det er stadig veldig komfortabelt til deg. Ja, jeg ser nesten på hvert fotografi som et objekt, og har veldig mye av det skulpturelle med meg når jeg jobber med fotografier.
Tusen takk, Kristine. Takk for at du var med. Og velkommen til Kunstnermøtet, og vi ses på museet. Takk. Takk. Tusen takk. Tusen takk.